Ja, takk for denne invitasjonen til å komme og presentere dette arbeidet som tvangslovutvalget har kommet fram til. Det er da slik at utvalget foreslår å oppheve de sektorlovene vi har i dag når det gjelder bruk av tvang i helse- og omsorgssektoren. Å erstatte psykisk helsevernloven og de øvrige regelverkene om somatisk tvang, tvang i omsorg for personer med utviklingshemning og tvang i rusbehandlinger med en ny felles lov om begrensning av bruk av tvang. Og dette er en veldig stor lovreform, en omfattende lovtekst. Og vi mener da, fra flertall i utvalgets side, at denne konkretiserer menneskerettslige krav som Norge er bunden av. Og et hovedtrekk er at personen sine behov blir satt i sentrum. Det blir mindre fokus på grupper, altså diagnoser. Individet blir skyvd fram. Og jeg har sagt personen, markert med farge her, fordi at i lovteksten så bruker man konsekvent personen i stedet for pasient eller bruker. Det ligger et verdimessig signal allerede der. Og et uttrykk for denne mindre graden av gruppetenkning og fokus på individet er jo også at man avskaffer konstruksjonen tvungen psykisk helsevern, som er en gammel konstruksjon i psykisk helsevernloven, og som handler om at man på en måte treffer et slags rammevedtak om bruk av tvang, som mer konkrete tiltak kan treffes vedtak om, og så å si springe ut av. Det er en særordning på psykisk helsevernfeltet som vi mener er foreldet, og vi vil heller ha en ordning som, der det er behov for bruk av tvang, så må man fokusere direkte på de aktuelle tiltakene. Det vil si spørsmålet om innlegging eller tilbakehold, spørsmålet eventuelt om behandling eller omsorg under tvang. Så det er et stort skritt å gå vekk fra konstruksjonen tvunget psykisk helsevern. Den blir bare opprettholdt med tanke på dom på tvunget vern, for det berører straffelovgivningen. Utvalget bestod av 14 medlemmer, og 12 medlemmer står da bak flertallsinnstillingen. Et mindretall på 2 medlemmer, de har tatt en generell dissens, og uenigheten springer i stor grad ut av ulike syn på hvordan man skal oppfatte menneskerettslige krav, og spesielt da CRPD-konvensjonen. Menneskerettslige krav, det har vært veldig sentralt for utvalget sitt arbeid, og det er mange viktige dokumenter her. Utvalget har gjort sine selvstendige studier og vurderinger opp mot dette materialet. Det er altså ikke slik at man har i utgangspunktet sagt at norske posisjoner skal være legges til grunn, eller for den del at noen andre enkelte organ sine tolkninger skal legges til grunn. Vi har gått inn og gjort våre selvstendige studier av dette. Slik må det være. CRPD-konvensjonen, altså FN-konvensjonen om rettene til mennesker med nedsatt funksjonsevne, har stått mye i fokus, fordi det er veldig omstridt hvordan dette dokumentet skal oppfattes. Og et spørsmål har jo på en måte vært om denne CRPD-konvensjonen betyr at alle alltid skal få bestemme alt selv. Da har flertallet i utvalget blant annet lagt stor vekt på at dette er en konvensjon som skal sikre eller verne mot diskriminering i forhold til alle menneskerettigheter. Og naturligvis så er selvbestemmelsesretten en helt sentral og ledende menneskerettighet, men den er jo ikke alene. Blant annet har man også da retten til helse. Og diskrimineringsvernet gjelder alle disse rettene, og det betyr at det må foretake seg avveining. Det er ikke alltid slik at selvbestemmelsesretten kan vinne fram.
Så flertallet i utvalget har da vurdert det slik at det CRPD betyr i en norsk kontekst. Det er for det første at vi må ha en skjerpet innsats mot å unngå diagnoser eller diagnosenære vilkår i loven. Og vi er kommet ganske langt i den retningen i dette utkastet. Og for det andre så betyr CRPD at en må skjerpe innsatsen for å unngå bruk av tvang. Grunnholdningen i innstillingen, det er et behov eller et synspunkt om at man må redusere bruken av tvang. Og dette springer ut av rettssystemet, synet på den rettsordningen vi bygger på, som sier at alle i utgangspunktet har selvbestemmelsesrett, uansett hvordan din helsetilstand er, og om du så å si skulle være alvorlig dement, eller du skulle være veldig preget av andre psykiske symptom. Utgangspunktet er at du har selvbestemmelsesrett. Det er begrensningene her som må begrunnes. Og det er kunnskap om forebygging av tvang som har fått et eget kapittel i NOU-en som viser at ofte så skal ikke det så masse til for å redusere bruken av tvang. Så summen av dette er at vi mener det blir brukt for masse tvang, og det har vært styrende. Det er jo slik at loven i seg selv kan ha veldig liten betydning med tanke på den kallet tvang som faktisk blir brukt. Langt viktigere er andre faktorer, ikke juridiske faktorer. Men slik utvalget har sett det, så har vi ønsket å bruke lova som et verktøy for å prøve å få til kulturendringer i tjenestene, for å få til reelle endringer inn mot bruk av tvang. Og etter mitt syn så har vi satt i gang så masse med dette lovutkastet at hvis det skulle bli vedtatt, så er det vanskelig å se at det ikke skulle ha positive effekter. Naturligvis, med så store endringer, så må det til opplæring, også om holdninger, og det må til et omfattende faglig utviklingsarbeid. Styrkt samhandling i tjenestene, det vet vi er en mangelvare i mange tilfeller i dag. Her er det foreslått en del konkrete grep i så måte. Jeg skal komme tilbake med et eksempel på det, dette vi kaller høringsordning i de mest alvorlige sakene. Og vi gjør dette vilkåret om alternativ til tvang mer forpliktende gjennom de grepene vi tar. Kommer inn på det også. Så hvorfor er det vi bør ha et felles regelverk? Jo, noen sånn generelle argument gjør seg jo gjeldende alltid. Sant? Et mer tilgjengelig regelverk, så vil noen si at ja, her er det masse lovtekst, det er vanskelig å trenge inn i, men etter hvert så vil man se at det er en fordel å samle så å si alt dette på ett brett. Men langt viktigere er jo for så vidt at vi mener at med et felles regelverk så kan man få et bedre regelverk ved at det blir en bedre sammenheng i regelverket. Og dette med samhandling i tjenestene, også på tvers av forvaltningsnivå, det kan også ivaretakes gjennom et felles regelverk. Og jeg gir et konkret eksempel her. I dag er det for eksempel et veldig sånn sterkt lovmessig skille mellom psykisk helsevern og rusbehandlinger. Og det fører i noen tilfeller til at folk som egentlig trenger rusbehandling, de blir skyvd inn på tvang i psykiatrien, for det er så vanskelig å bruke tvang i rusbehandlinger. Og det er jo ikke slik at hvor komplisert lovverket er skal være avgjørende for hva slags hjelp folk får. Så samordning av disse reglene skal gjøre det lettere å sikre at folk får den hjelpen de trenger. Det skal ikke være andre faktorer som skal styre dette. Et annet viktig poeng, det er at vi trenger et felles regelverk, for det er behov for helhetstenkning omkring individet. Det er altså slik i dag, vi har fire ulike regelverk, og det er altså slik at folk kan være underlagt flere regelverk på samme tid. Jeg har, som jeg har sagt i noen andre sammenhenger, og som er like reelt nå, møtt en person som har underlagt alle de fire regelverkene på samme tid. Lett psykisk utviklingshemming hadde et vedtak om tvang i den sammenheng. En sårstelsproblematikk som utløste tvang for somatisk behandling.
hadde et vedtak i fylkesnemnda om tvungen rusbehandling og ble så innlagt i psykisk helsevern på grunn av synspunkt om alvorlig sinnslidelse. På samme tid var alle disse fire vedtakene aktive. Dette skaper en fragmentering som dagens system ikke fanger opp. Vi må ha et helhetssyn på mennesket. Noen må ta helhetsansvaret. Det må være et gjennomgående tema. Og det er det i dette lovforslaget. Helt sentralt i dette forslaget her, det er et nytt og mer kraftfullt kontrollsystem. Vi foreslår at kontrollkommisjonene skal avvikles, og at man skal ha et kontrollsystem der disse tvangsbegrensningsnemndene får en helt framskåten posisjon. Og det som er nytt og som er viktig med dette kontrollopplegget vi foreslår, det er at for første gang så gir vi kontrollorganene en tydelig arbeidsordre i retning av å jobbe for redusert bruk av tvang. I dag er det nok slik at kontrollorganene, så vel kontrollkommisjonene som fylkesmenn, av og til bidrar litt på skuldrene om dette er deres oppgave å jobbe for redusert begrensebruken av tvang. Nå blir dette veldig tydeliggjort direkte i lovteksten, og dessuten dette med å sikre helhetstenkning om individet, alle eventuelle tvangstiltak som blir brukt, skal takas i betraktning, slik at den skal unngå denne fragmenteringen som vi ser i dag. Dette er bare en oversikt som viser litt fordelingen av ansvar mellom fylkesmannen og tvangsbegrensningsnemnda. Generelt sett så kan vi si at tvangsbegrensningsnemnda er de som skal fatte vedtak i klagesaker og foreta obligatoriske kontroller utenfor klagesak, og de skal gjennomføre et stedlig tilsyn, mens fylkesmannen blant annet skal legge til rette for aktiviteten til tvangsbegrensningsnemnda. Kontrollkommisjonene er uegnet til å skulle fortsette, blant annet på grunn av en veldig svak organisasjon. Det er forvaltningsvirksomhet i privat regi. Hva er så tvang? Det er jo viktig å vite. Hvordan skal vi definere tvangsbegrepet? Og dette utvalget har sagt at for i dag så varierer det veldig. Måten man definerer hva tvang er på, det varierer forferdelig mellom de ulike lovverkene. Jeg kan ikke gå inn i detalj på det, men det dette utvalget har sagt er at utgangspunktet skal være at tvang det er overvinnelse av motstand med virkemiddel som går utover det som er vanlig akseptert. Da er vi ned på kjernebetydningen av hva tvang er. En relativt snever tvangsdefinisjon. I tillegg skal det å omgå motstand ved å ikke gi informasjon, det er også tvang. Hvorfor er det viktig med et snevert tvangsbegrep? Jo, det er viktig, punkt 1, for å sikre folk som ikke motsetter seg hjelp, lett tilgang til hjelp. Av og til, når jeg har lest vedtak innenfor psykisk helsevern, jeg har også erfaring som kontrollkommisjonsleder, så kan jeg se følgende. I vedtaket og under punktet om er frivillige tiltak prøvd, så skriver da den som fatter vedtaket nei, for personen er ikke samtykkekompetent til å motta frivillig hjelp. Og da ser vi altså skyggesidene ved et veldig bredt tvangsbegrep som vi har i psykiatrien i dag, der vi sier at fravær av samtykke, ja, da er det tvang. Og da ender vi ut med det som altså er veldig problematisk, at man kan gå rett på de mest inngripende tiltakene, fordi man sier at pasienten er ikke kompetent til å motta det mindre inngripende. Derfor må vi ta utgangspunkt i et snevert tvangsbegrep. Det andre poenget er det å unngå stigmatisering og klientifisering. Hvis vi har et bredt tvangsbegrep, så fører det til at flere blir underlagt tvang, og det er mange innenfor psykisk helsevern som opplever det som en belastning. Det er ikke sikkert de er imot å ta imot hjelpa, det er kommet mange slike, men de opplever det som en belastning å ha dette tvangsvedtaket heftende ved seg. Og det tredje, som er poenget med et snevere tvangsbegrep, det er at vi får en sterkere prioritering av kontrollressursene. Vi må prioritere sterkere kontrollen inn mot de mest alvorlige tilfellene, og det er der personen motsetter seg hjelp av. Så har vi en særlig bestemmelse om at personer som har store formidlingsproblem, altså de har store vansker med å formidle motstand, der skal en i en del tilfeller likestille med tvangsreglene. Altså tvangsreglene skal komme til anvendelse der og ut fra rettssikkerhetshensyn. Men utgangspunktet er at det er motstand som er tvang. Så har vi dette jeg var inne på om alternativ til tvang.
Og i dag så er det kravet nedfelt i alle lovverker. Men det er et ganske uforpliktende krav. Det tror jeg alle som har vært inne og praktisert for eksempel psykisk helsevernlov vet at ofte så blir ikke det lagt så masse vekt på dette med alternativ. Og hvorfor ikke det? Jo, det er fordi at den som sitter med risikoen i disse sakene, hvis vi konkluderer med at alternativet ikke, altså krav om alternativ ikke er oppfylt, hvem er det? Jo, det er pasienten. Det er personen som sitter med risikoen. For da vil tjenestene kunne vaske sine hender og si, ok, krav om alternativ er ikke oppfylt, ok, da får du bare gå, og så får vi vente til du blir syk nok, så vi kan hanke deg inn. Dette utvalget her har tatt et annet grep rundt dette. For vi knytter nå dette med alternativ til tvang opp mot hva tjenesten har en plikt til å foreta seg for å forebygge bruk av tvang, punkt 1. Og det andre punktet, vi knytter det opp mot retten til et tilrettelagt tjenestetilbud uten bruk av tvang. Og det ser vi på som en side ved retten til helse- og omsorgstjeneste. Altså det er ikke snakk om å komme med en ny rettighet, men det er snakk om å løfte fram et aspekt ved retten til helse- og omsorgstjeneste som har vært lite fokus på hittil. Og vi tror at dette vil skape en ny dynamikk. Det vil skape et sterkere fokus på forebygging av bruk av tvang. Det blir et mer rettslig forpliktende krav, dette med alternativ. For dette er faktisk noe personen kan ha et krav på å få. En kan ikke bare vaske sine hender og si at vi får se hvordan det går. Det håper jeg vi kan... Og da går vi over til, og det henger, dette med rettigheter og alternativer henger nær sammen med dette med obligatorisk kontroll og den nye høringsordningen som et flaggskip i dette forslaget vårt. Og det, i de alvorligste sakene så skal det innen 30 dager gjennomføres et høringsmøte der en skal avklare om tvangsvedtaket skal opprettholdes. Og da er det da nemnda, tvangsbegrensningsnemnda, som skal holde det møtet, og der må da alle involverte parter stille. Og hvis vi tenker psykisk helsevern, sant, så vil det jo typisk være da, psykisk helsevern og kommunen blant annet vil jo være sentral i den forbindelsen. Og der skal hovedfokuset være på dette med alternativ til tvang, og da blir det, skal det legges til rette for avklaringer og ansvarliggjøring her. Og en kan se for seg møte der det må bli noen pauser, og en må innhente og klargjøre hva er det kommunen, altså hva er det spesialisthelsetjenester mener at kommunen må sette i verk for å hindre at denne personen får at han kan klare seg selv, og så kan det være at det må gås avklaringsrunde, så å si, under møtet, og så kommer poenget. Hvis dette skjærer seg, og man ikke blir enige, så skal nemnda da fastsette hva som er det rettslige innholdet i denne plikten til å forebygge tvang og den korresponderende rettskravet på tilrettelagt tjeneste uten bruk av tvang. Det er ikke snakk om å innføre nye rettigheter, men det er snakk om at vi skal gi et innhold ved en side i dagens rettigheter som har vært sovende. Så nemnda kan altså da komme til å formulere at for eksempel kommunen, det vil være et rettskrav for Peder Aas, det er et vanlig navn i en juridisk sammenheng, Peder Aas og Marte Kirkerød, så det er ikke noen konkrete personer jeg tenker på. Altså, Peder Aas har krav på at kommunen gjør ditt og datt, for at, med tanke på å unngå bruk av tvang. Slike vedtak kan vi få. Dette med beslutningskompetanse og medvirkningsrett er viktig for utvalget. Det blir av og til sagt at det er ikke så masse om beslutningskompetanse. Nei, selv dette med beslutningsstøtte, men det er mange elementer av det i dette forslaget her. Blant annet bestemmelse om tilrettelagt informasjon i en tilrettelagt situasjon, og en skal prøve ut nye modeller for beslutningsstøtte. Diagnosenøytralitet. Der foreslår utvalget da å fjerne kravet eller vilkår alvorlig sinnslidelse og skifte det ut med en kombinasjon av at personen har sterkt behov for hjelp og at vedkommende mangler beslutningskompetanse. Så er spørsmålet, og det har vi diskutert veldig grundig, er vi på ville veier her, gir dette en risiko for at tvangsheimlene skal utvide seg, og at mange nye folk nå skal bli underkastet tvang. Vi mener at svaret på det generelt sett er nei. Men på de punkter der vi er redde for slik utglidning, der er vi fortsatt diagnosespesifikke.
Så det gjelder blant annet inn mot tvangsmedisinering med antipsykotika, der vi sier at legemiddelet må være godkjent i den aktuelle dosen for personens kliniske tilstand. Sånn at der er vi enda strammere enn i dag ut fra utglidningsrisikoen, og vi har tilsvarende innstramming, eller vi aksepterer på en måte et diagnosefokus, et indirekte diagnosefokus i forhold til tvungen ernæring. Og det er for å hindre utglidninger. Poenget er altså at mens vi i dag har lovverk som på en måte i utgangspunktet og på generelt plan er diagnose eller diagnosenært, altså man bruker diagnosenære begrep som på en måte gjelder generelt for hele lovverket, så er vi mye mer spesifikke. Utgangspunktet er ikke diagnose, men på noen få punkt så går vi inn og opprettholder diagnosen for å hindre utglidning, der vi er redd for utglidninger. Så vi er mer rettet. Vi går inn for å fjerne behandlingskriterier, og det ligger at det også i psykisk helsevern skal være et krav om vesentlig helseskade som begrunnelse for tvang. Fare for andre, det er noe annet. Der ligger vilkårene fast som i dag. Og det betyr at fokus blir flyttet vekk fra symptomer i seg selv og over mot til en konkret vurdering av konsekvenserne av symptomer. Dette tror vi er nødvendig ut fra menneskerettslige synspunkt. Antatt samtykke blir kjørt inn som et vilkår. Det er aktuelt for personer som mangler beslutningskompetanse. Og da er altså spørsmålet, hva må vi anta at personen hadde ville hvis vedkommende hadde vært beslutningskompetent? Dette er en veldig aktuell måte i forhold til å konkretisere innholdet av CRPD-konvensjonen, altså dette med beslutningsstøtte. Hva må vi anta at personen ville? I en del situasjoner så vet vi jo ikke det. Vi har øket fokus på gjennomføringsfasen, og det hjelper ikke om vedtak er veldig flott formulert hvis det samtidig er slik at gjennomføringen er helt forferdelig. Derfor så har utvalget sett det som et spesielt viktig å øke fokus på gjennomføringsfasen, og det er gjennomgående i hele lovutkastet, men vi har formuleringer inne om at ting skal være så skånsomme som mulig, og en skal ivareta grunnleggende behov. Og ikke minst, og det er jo et radikalt brudd med gjeldende rett, det er krav til skjermingslokaler om at de må være innredet som et vanlig beboelsesrom, så langt det er forsvarlig ut fra hensyn til personens sikkerhet. Dette springer ut av pliktetiske vurderinger. Vi vil mene at en del av de lokaler man i dag bruker, som er helt fattige på stimuli, selv om de skulle virke, så mener vi at det går en pliktetisk grense her. Og det har vi sett også i utarbeiding av andre lovverk tidligere. Det er ikke alt som, selv om det skulle virke, kan aksepteres. Vi kan ikke basere et fremtidig lovverk på nødrett alene. Det er veldig risikofullt, for det vil tvinge frem en vid tolking av hva nødrett er. Dette har vi erfaring fra tidligere. Motsatt så har utvalget foreslått å kontrollerer nødretten ved å definere den snevert. Vi knytter den opp til akuttsituasjonene, og en skal ikke kunne skjøyte på regelverket med strafferettslig nødrett eller andre nødrettsregler fra et annet system. Så det er en kraftig innstramming og klargjøring av hva nødrett er for noe. Så har vi de mekaniske tvangsmidler der vi strammer inn og foreslår. Vi er optimistiske ut fra det man har funnet fram i mange sammenhenger, og vi foreslår en 3 års tidsbegrensning på hjemmelen, kombinert med tunge faglige initiativ og med tanke på å avvikle innenfor et forbud deretter. Så skal jeg avslutningsvis si litt om grensene for behandlingstiltak. Her ser vi at det er en positiv, tydelig regulering rundt dette, hvor tid tvang i behandlingstiltak vil være tillatt. Og det har vært mulig blant annet fordi vi har strammet inn tvangsbegrepet. Tvangsmedisinering i psykisk helsevern, der er det en del viktige innskrenkende formuleringer som retter et fokus mot at økt fokus mot bruk av frivillige tiltak og alternativ til medisiner. Så har vi det store prognosespørsmålet, kravet til trygghet for effekt av behandlinger.
Og der gjelder det generelt et krav om stor sannsynlighet av at medikamenter må virke. Men så er det jo det som har vært omdiskutert, at utvalget foreslår at ved førstegangsbruk av det aktuelle virkestoffet, så må kravet reduseres til vanlig sannsynlighetsovervekt. Og basert på vitenskapelig kunnskap om effekten av virkestoffet for den aktuelle tilstanden. Og dette er språklig sett en senking av den terskelen som gjelder i dag, men allikevel så vil vi se at dagens regel er i ulik forståelse av den. Sivilombudsmannen er streng. Høyesterett har i saker som gjelder det parallelle vurderingstemaet hatt en litt annen holdning. Så spørsmålet om det er en reell senkning av terskelen, det vil ikke jeg være enig i, nødvendigvis i hvert fall. Så er det slik at problemet i disse tvangsmedisineringssakene med førstegangsbruk, det er jo at man ikke kan vite om dette virkestoffet vil være virksomt i forhold til den aktuelle personen eller ikke før man har prøvd. Det går på hva som er mulig å klargjøre. Og da må vi tenke her hvordan vi skal etablere, og det har vært styrende for tvangslovutvalget, vi må etablere et system også når det gjelder tvangsmedisinering som er mulig å håndtere. Og da bør vi ikke formulere et krav ved førstegangsbruk som i utgangspunktet er helt urealistisk og umulig å oppfylle. Fordi at hva slags signal er det sender? Jo, da vil på en måte lovgiver sende to signal på samme tid. De sier vi skal ha en åpning for tvangsmedisinering, men vi skal ikke rekruttere pasienter, i hvert fall ikke nye pasienter. Og da blir det en logisk strid, og vi vil få en juridisk diskusjon om hvordan dette skal forstås, og hva er det som skjer jo. Da vil praksisfeltet kunne gjøre akkurat som de vil i denne situasjonen. Så utvalget sitt opplegg og sin motivasjon, det er å prøve å lage et system som er mulig å kontrollere. Og det betyr at ved andre gangs bruk av det aktuelt virkestoff, så vil det da være et veldig strengt regime som knytter seg til at det bare er relevant å se på de individuelle erfaringene knyttet til dette. Rett til reservasjon med antipsykotisk behandling er det foreslått, men den må være beslutningskompetent, og en må ha tidligere prøvd behandlinger i en situasjon der man var psykotisk. En kan reservere seg i så fall mot alle typer antipsykotiske legemiddel. Og det er noen begrensninger i hvor tid en sånn reservasjon gjelder. Den vil gjelde inntil 10 år, men ikke der det er nødsituasjon, fare for andre, tungtveiende hensyn til barn, og der man ikke viser motstand på gjennomføringstidspunktet. Elektrokonvulsiv behandling, så har et flertall på 12 mot 2 vil åpne for en veldig snever hjemmel. Og her er det sånn at det blir ikke åpnet for ECT-behandling mot noen sin vilje. Det er den der personen hverken sier noe fra eller til, altså kan ikke samtykke, vedkommende er ikke beslutningskompetent, men motsetter seg det heller ikke, vedkommende er likegyldig. I de tilfellene, det er altså ikke ved bruk av tvang. Samtidig må situasjonen være livstruende i løpet av få veker. Det er det som står direkte i lovtekstutkastet, så det som jeg har skrevet i Aftenposten. Når alternativet er døden, så må ECT kunne brukes. Det er det som er kjernen her. Og den kan bare gjennomføres i 3 veker, og så har vi foreslått at alle skal kunne reservere seg mot ECT-behandling uten å prøve dette på tidligere. Så det er en veldig forsiktig regulering. Og da skal jeg takke for meg. Takk for introduksjon og invitasjon. Altid kjekt å komme inn i løvenes konge eller løvenes hule. Eller. Det er kjekt å diskutere all slags ting, synes jeg. Jeg kjenner jo hans innledning meg fra gamle dager. Vi har jobbet i samme militærleir. Og der kan jeg si at jeg var stolt av at jeg klarte å dimittere nesten 50% av rekruttene. Jeg er nemlig motstander av militæret. Det er jo sånn at tiden går raskt. Jeg har sånn vibrerende klokker, så den skal gi meg beskjed når det er 3 minutter igjen. Så vet jeg ikke om jeg skal overta hans vann i disse hundedøde tider. Ja, flott, takk. Jeg trenger litt vann underveis. Det er nok litt sånn at jeg har tenkt å snakke litt ut fra mitt eget interessefelt, og ikke bare være en reaksjon på tvangsutvalgets innstilling, men
kom inn på det selvfølgelig til hvert, det jo det som utfordring, men jeg tenker det greit å prøve å ha en diskusjon rundt den utviklingen som har vært de siste årene, for det jo en endring i psykiatrien. Veldig mye det positivt, synes jeg. Altså ikke minst har såkalte pasienter kommet til ordet. Første gang jeg jobbet i psykiatrien var i 1978 på Dale utenfor Stavanger. Da var det ikke mye pasienter til ordet, og de arrangerte ikke konferanser sånn som dette, det helt sikkert. Det var jo blant annet kjønnsdelt den gangen. Jeg jobbet et helt år i psykiatrien, jeg uten å ha sett den eneste kvinnelig psykiatrisk pasient. De var på andre siden av. Det var en sånn å, eller sånn en liten bekk som gikk mellom manns- og kvinnesiden. Så ting har forandret seg, og veldig mye til det positive, men det er nok sånn at innimellom så svinger pendlene litt for langt. Det skal jeg komme litt inn på. Jeg har noen tanker rundt disse problemstillingene da. Jeg har lest hele Lefsa faktisk, men jeg gikk jo litt i sør etter hvert, for det skal vel være sånn. Og lest utdrag, og jeg har lest Arnhild sin oppsummering, og mange spennende begreper, så det et veldig grundig arbeid. Ingen tvil om det. Begrepet beslutningskompetanse, tenker jeg at ut fra det jeg klarer å lese meg til, er relativt uklart definert, og det er heller ikke et begrep som er i særlig klinisk bruk. Men sånn er det jo. Det hender at vi har introdusert nye begreper som fører til endringer. Det vil kanskje tiden vise. Noe av det som jeg er kritisk til ved dette utvalget er at det mangler helt åpenbart det jeg kaller psykiatrifaglig kompetanse. Nå snakker jeg som psykiater. Der er jo ikke med psykiatere. Der er med en psykiater. Jeg kom litt inn på det til hvert. Men jeg tenker at det er en svakhet ved selve utvalgets sammensetning, at det ikke er mer folk som har erfaring med det å faktisk forvalte tvang. Og så er jeg helt grunnleggende uenig i påstanden om at vi vet at vi bruker for mye tvang. Det er ingen tvil om at vi vet at vi bruker feil, eller bruker tvang feil i en del tilfeller. Men jeg kommer litt tilbake til det til hvert. Jeg mener det er ikke noe god forskning i Norge som viser at vi faktisk der eller der bruker for mye tvang. Det er mulig at vi bruker for lite tvang noen steder, men det kommer litt tilbake til. Min bekymring den er da at jeg ser at en del av de sykeste pasientene for tiden får dårligere og mindre stabil behandling enn det de fikk før. Og da tenker jeg særlig på før lovendringen som kom i 2017. Men ser jeg skal vise dere noen upubliserte tall fra Stavanger Universitetssykehus hvor jeg jobber, at innleggelser de er tendert til å være kortere, og at det skjer flere tvangsinnleggelser, og at det også er lengre annen gangsinnleggelse av det vi så før lovendringen. Vi ser dessverre at det kommer flere pasienter på dom til behandling. Det er en ganske negativ utvikling i vårt samfunn, fordi at dere som er opptatt av samtykke og innsikt, og at pasientene eller personene som har psykiske problemer skal bestemmer selv, så er det klart at det å være på dom til behandling er vel kanskje det største paradokset du kan utsette noen for. Du skal dømmes til å ta imot hjelp. Da skjønner jeg at folk er lite motiverte til behandling etter hvert som tiden går. Det er to lovendringer som ligger forkant av dette utvalgets arbeid. Det ene er paragraf 62, som dreier seg om dom til psykisk helsevern. Fra 1.10.16 så kan også de som er til plage dømmes til behandling, ikke bare lenger de som er farlige. Og så er det denne psykisk helsevernlovendringen fra 1.9.17, hvor en legger større vekt på samtykke- og kompetansebegrepet, og i prinsippet har en tatt vekk behandlingskriterier, eller tatt vekk den delen av kriteriene som tilsier at det at du får en helseskade fører til at du skal kunne få behandling på tvang. Det er mulig at dette utvalget har håndtert det på en interessant måte. Jeg hører jo at en gå vekk fra diagnosespesifikk tenkning, det synes jeg er positivt, og at det er mer rettet mot funksjon, og ikke så mye symptombeskrivelse, men mer funksjonsbeskrivelse. Så det vil jo kanskje trekke litt i positiv retning i forhold til det kriteriet. Vi ser at flere dømmes til behandling. Dette tall fra, ja det er jo egentlig fra Nasjonal koordineringsenhet for dom til psykisk helsevern, men dette fra Aftenposten for noen, det er vel andre i dine, tror jeg det sto. Dette satt opp prosentuelt, og det ser at det er en økning fra 2006 frem til 2018.
Men hvis en ser på tallene i 2013, så var det 141 som var på dom, mot 215 i 2018. Det er nesten en dobling. Det er en negativ utvikling, synes jeg, fordi at, ja, som jeg sa, så er det et paradoks at mennesker skal ha jurister eller dommere som påtvinger de behandling. Jeg jobber selv mye med rettspsykiatri for tiden, og jeg er involvert i veldig mange saker. Og jeg ser jo, jeg holder på å si dessverre, at det går veldig bra med mange av disse pasientene, for dette får de behandling stabilt over tid. Men det er et paradoks at det ikke er psykologer eller psykiater som står bak, men det er faktisk jurister. Erfaring fra Stavanger tilsier at etter lovendringen som kom i 2017, så ser vi ingen reduksjon i bruk av tvangsinnleggelse. Det er litt, det er ikke jeg så lagt grafen, så det er litt sånn feil akse her, så det går på 200, eller 2000 opp til 2700. Men vi ser at etter 2017 er det i hvert fall ikke en reduksjon i antall innleggelser på tvang. Og hvis vi ser på liggedøgn rundt første vedtak, så er den øverste kolonnen, det er de som kommer frivillig. Og så er det de som kommer på paragraf 3-2, altså kortvarig tvangsinnleggelse opp til 10 døgn, eventuelt 20 døgn. Og så er det det nederste som paragraf 3-3, som er at du kommer på tvang uten noen tidsbegrensning. Da ser man ved første inntak at det er en klar reduksjon i antall, altså varighet av første innleggelse. Og når en ser på liggedøgn ved reinnleggelser, så ser en den motsatte tendens, at det er en klar lengre varighet av innleggelse nummer to. Det er vanskelig å tolke disse tallene, for det er kun foreløpige tall fra vårt sykehus, men det er en del som ser på dette rundt omkring i landet, og erfaringen er nok at innføringen av et såpass uklart begrep som samtykkekompetanse, det fører til at det er en del utskrivelser og en del, la oss kalle det, misbruk nesten av måten å få pasienter ut på i forbindelse med at en kaller folk og samtykkekompetente. Det er for eksempel ikke noe varighetskriterie på samtykkekompetansen. Det som er fraværende i innstillingen og i mye av den tenkningen som ligger til grunn her, er jo en forståelse av det som jeg vil kalle psykiatriens paradoks. Hvis du har en akse som går på symptomer og en annen akse som går på mindre sykdomsinnsikt, så vil du ha pasienter som befinner seg nede på skalaen, som har lite symptomer og som er godt motivert til behandling. Jo sykere du er, jo mindre motivert vil du være til behandling. Hvis du har en alvorlig psykosetilstand, så ligger det nesten per definisjon en manglende sykdomsinnsikt. Det er jo det gamle, la oss kalle det konservative begrepet som jeg som psykiater er vant med å bruke, og som en nesten skyr som pesten for tiden. Jeg skulle jo ønske at det kom en innstilling og en lovendring som tar det begrepet til seg. Sykdomsinnsikt trenger ikke nødvendigvis være diagnoserelatert, det kan godt være symptom- eller funksjonsrelatert, men det å ha en innsikt i at en faktisk har en sykdom som trenger behandling, det tror jeg er et bedre begrep enn både samtykkekompetanse og beslutningskompetanse, eller beslutningskompetanse. Sykdomsinnsiktsbegrepet er interessant fordi at det er et faktum at i alvorlige psykiske lidelser, både som psykose, men også mani, særlig hvis den får psykotisk utforming eller depresjon, så vil mennesker miste sykdomskompetansen. Og det fraværende både i psykisk helsevernlov, i den lovendringen som har vært, og jeg finner det nesten ikke diskutert i det hele tatt i tvangsutvalgets innstilling. Det er mulig at Østenstad kan utdype det litt, men hvis du har det som et PDF-dokument og trykker Ctrl-F, så finner du begrepet 3 eller 4 ganger. Så det er ikke noe en fokuserer på, i hvert fall ikke som begrep i selve dokumentet. Og jeg tenker jo at det kan være en konsekvens av at utvalget har en sammensetning som er praktisk talt psykiaterfritt. Det er mulig at det ligger litt i tiden, men ja. Hvis en ser på kompetansen til de som er med i utvalget, så er det 14% jurister, 36% som har sykepleieutdannelse eller vernepleie eller sosionom, og så er det 21% psykologer, og så er det 14% tidligere pasienter, en rådmann, og det er en psykiater, og det er Trond Orre, som
er kjent over hele Norge vel, som den som er mest mot tvang av alle psykiatere. Og vel egentlig også imot diagnoser og kanskje medikamentell behandling også. I hvert fall hvis en leser litt grundig de bøkene han har skrevet om tema. Jeg har stor respekt for Trond. Synes det er en kjempespennende tenker, og absolutt, vi må omfavne kolleger som er uenige med oss selv for all del, men det er noe med at det ville vært bra om dette utvalget også hadde hatt med seg rett og slett folk som jobber med dette, men ikke nødvendigvis teoretikere, sånn som meg. Det er ikke jeg bare teoretikere, jeg jobber også veldig konkret med pasienter, men det er folk som jobber på akuttposter, på sikkerhetsposter, på psykoseposter, som burde ha vært med i denne type premisslevering, sånn som jeg ser det. Sånn at det er all hovedsak personer som ikke har noe særlig erfaring med det å iverksette tvangsbehandling, i hvert fall hvis man snakker om psykiatri med utvalget. Og det er vel kanskje da Bent Høie som ekskluderer psykiater og fastleger fra utvalget, og jeg tenker det er kritikkverdig. Altså, en ville ikke hatt noe lungekreftutvalg uten at det var leger med. Nå er det ikke en helt 100% god parallell, fordi at lungekreft er ikke det samme som schizofreni og sånne ting, men jeg som psykiater savner at flere som meg var med i utvalget. Jeg ser ikke at jeg ville vært med i utvalget, men det er litt sent, hvis dere skulle spørre meg nå. Jeg vil presentere tre kasus. Så dette er anonymiserte fortellinger. De er reelle nok, men de har skiftet kjønn en eller to ganger, eller kanskje ikke engang sier hva kjønn de eventuelt har. Selvfølgelig forandrer litt på sykehistoriene, men det er fra min erfaring i løpet av de siste årene. En pasient med en manisk psykose. Vanligvis behandles det kanskje i løpet av 2-3 måneders tid med stabil behandling. Miljøterapi, kan være nødvendig med skjerming, medisiner, ofte går det an å samarbeide, noen ganger må det være på tvang, men uansett. Denne personen var ganske syk, og han ble vurdert, eller hun ble vurdert, til å være samtykkekompetent 10 ganger i løpet av 2 måneder. Dette var kortvarige vurderinger, på en fredagskveld eller en mandagsmorgen, alltid sånn hvor fullt det var på posten. Personen ble utskrevet 10 ganger i løpet av de 8 ukene, begikk over 20 lovbrudd, og fikk stabil behandling først etter å ha begått et alvorlig lovbrudd. Mitt hode er helt klart en sak som kvalifiserer til erstatning. Dette er grov feilbehandling. Stemmer ikke overens med behandlingsretningslinjer heller. Men jeg tror de som vurderte pasienten tenkte at samtykkekompetansebegrepet ble brukt på en korrekt måte. En annen pasient, politivakt, ringer til meg. Jeg jobber med rettspsykiatri, så dette var en person som hadde en psykoselidelse som jeg hadde fått i oppdrag å vurdere, gjøre en sånn såkalt prejudisiell vurdering på. Da kom jeg plutselig på at jeg lurer på om jeg slo på den klokka mi som skulle vibrere. Men det må jeg nesten sjekke selv. Jo, 8 minutter og 13 sekunder, ja. Pluss 3 minutter. Minus den tiden jeg brukte nå på å snakke om det, er det ikke sånn? Nå ringte Miguel. Denne pasienten hadde en psykoselidelse, var på politivakter, og politiet ringte til meg, fordi han nevnte, eller hun nevnte mitt navn, og sa at, jeg sier han eller hun, det er nesten bare menn dette her, så jeg kan bare si at det var en mann, eller en dame. Men de ringte til meg, fordi at personen sa navnet mitt, og lurte på om jeg var treffet. Jeg var opptatt at jeg var på reise, så jeg kunne ikke det, så kunne jeg sikkert dratt ned og snakke med personen der og da, men jeg ga politiet det rådet at dra til legevakten. Personen var åpenbart psykotisk. Hvor da vakthavende politiet rett og slett bare sier, det er ikke noe vits i det. De sier bare han er samtykkekompetent. Han hadde begrepet, slutt å ringe, Miguel. Jeg har et hus i Spania, og der regner det veldig, så jeg lurer på om det kan være vann i huset mitt. Men det får vi ta etterpå. Det er en kunst å ikke snakke om andre ting når han holder foredrag. Det forundrer meg, for det var ikke så veldig lenge til lovendringen at denne politimannen som ikke hadde noe psykiatrifaglig kompetanse brukte det begrepet så aktivt. Og det viste seg at denne konkrete pasienten hadde vært flere ganger på legevakten, inn og ut, frem og tilbake. Men de vurderte han til å være samtykkekompetent. Mest sannsynlig så hadde han et rusproblem som ingen ønsket å gripe fatt i. Pasient nummer 3.
hevde han utvalgt, eller hun hadde utvalgt, skal redde verden, og ingen innsikt, eller har en innsikt som ingen andre har. Ikke desorganisert på noe vis, har sluttet på studiene, konflikter med venner, konflikter med familien, bruker hasj regelmessig, forstår godt at han vil behandle han eller hun, er samtykkekompetent i perioder, og får heller ikke stabil behandling, fordi han ikke er til fare for seg selv eller andre. Loven sier jo at hvis du er til fare for andres helse, så kan du bruke tvang, men ikke hvis du er til fare for egen helse. Det er sannsynligvis en konsekvens av at loven til en viss grad er en direkte kopi av smittevernloven, hvor det gir mening at sykdommen din smitter andre, men det gjør det faktisk ikke i psykiatrien. Heldigvis er det ikke smittsomt. Vi lever jo i en tid hvor demokratiet er utfordret. Det er demokratisk, i et demokratisk samfunn, individets rett å bestemme over eget liv. Dette er et punkt som står sterkt, og som også Østenstad var inne om. Men i et velfungerende sosialdemokrati så har fellesskapet også et ansvar for å ta vare på mennesker som i perioder er ute av stand til å ta vare på seg selv. Det er store kostnader knyttet til denne behandlingen. Det er ressurskrevende. Vi regner at hvis en trenger innlegges over lang tid, så vil kostnaden gjerne strekke seg opp til 2-3 millioner per år per pasient. Og det er klart at hvis vi behandler 100 pasienter færre per år, så sparer på en måte staten 200-300 millioner kroner. Og jeg mener at noen, for eksempel meg, må være med på å advare mot at denne tause pasientgruppen blir en salderingspost i politikernes bevilgning til midler, til blant annet psykiatrien. Vi ser at vi er hjemløse i USA, så er psykoseproblematikk et utbredt problem. Jeg har presentert resultater fra tipsstudier rundt omkring i verden og fått høre noen ganger at jeg ikke kan ha et representativt utvalg, fordi jeg har ingen hjemløse i mitt materiale. En studie fra San Diego som så på over 10 000 pasienter med psykose, så var det 15% som var hjemløse. I vår studie fra Norge så var det ingen, altså alle hadde et relativt greit sted å bo. Dette tror jo ikke amerikaner på når han presenterer tallene, de tror at vi har et selektert utvalg. Det har vi ikke, men i USA så er hjemløshet et kjempestort problem, fordi at det er såpass ressurskrevende å gi behandling, og man prioriterer det ikke nok. I USA per 2018 regner med at det er ca. 0,17% av befolkningen som er hjemløse til enhver tid til enhver natt, som de sier. Cirka en halv million mennesker, hvor en fjerdedel har en aktiv psykose, og kanskje en annen fjerdedel har hatt en psykoselidelse i løpet av de siste månedene. Sånn at liberalismen, den fører til at de sykeste, uten sykdomsinsikt, ikke får behandling. Ekstremliberalismen, den vil si at enhver er sin egen lykkesmed, og at alle har et ansvar for egen velferd, og at de som faller utenfor er selv skyldig i det. Det jeg er uenig i, jeg mener det finnes en del mennesker som faktisk er avhengig av langvarig stabil hjelp fra samfunnet rundt det. Utvalget tar utgangspunkt i det som er politisk korrekt for tiden, og som er feil, hvis du spør meg, nemlig at vi vet at tvang blir brukt for mye. Som jeg sa innledningsvis, er det ingen tvil om at tvang innimellom er til skade for folk, og at det brukes feil i en del situasjoner. Det er det ingen tvil om, men det er ikke det samme som å si at vi vet at den bruker tvang feil på konkrete steder. Så jeg er helt enig i at vi må fokusere på minst mulig og riktig bruk av tvang, og det er godt mulig at innstillingen som blir referert sånn som man gjør i dag, har det som et interessant fokus. Men det er et interessant og helt grunnleggende spørsmål da, i forhold til hva premisser man legger til grunn for den type utredninger, og vi vet at man bruker for mye tvang. Helseministeren har sagt det eksplisitt. Vi ønsker å få riktigere tvangsbruk. Variasjonen i tvangsbruken tilsier at det er mennesker som blir utsatt for tvang som ikke burde blitt det. Det er en feil påstand. Altså det at det er en variasjon i bruk av tvang innebærer ikke med nødvendighet at noen bruker for mye. Variasjon kan skyldes mange andre kjente og ukjente forhold. Og det er faktisk ikke gjennomført noen studier i Norge som viser at man bruker for mye tvang,
en har ikke gjort noen studier med en normert kontrollgruppe. Det er vanskelig å gjøre, og det er også litt politisk ukorrekt å tenke at en skulle gjøre det. Men som forsker mener jeg at det faktisk er nødvendig å gjøre. Det er en del pasienter som, eller, pasienter som trenger tvangsbehandling, så det er fullt mulig teoretisk å bruke for lite tvang. Har han vibrert? Nei, om 1 minutt og 8 sekunder så vibrerer han. I tipsprosjektet så vi litt sånn på siden av diskusjonen, men vi hadde jo en hypotese for så vidt om at når du tar imot mennesker på tvang, så blir alliansen dårligere. Det er jo noe av tenkningen her. Det er ikke fokus i vårt prosjekt, men når vi ser på bruk av behandling, altså psykoterapi og medisiner og det å være innlagt i løpet av de første 2 årene, så ser vi at den gruppen som kom ufrivillig, altså på tvang, så er det ikke noe forskjell i evnen til å nyttiggjøre seg psykoterapi eller medisiner eller varighet av innleggelsene, eller antallet innleggelser det går på her. Det er mulig at de tallene kan tolkes dit enn at en samarbeid er godt selv om starten på kontakten var en tvangsinnleggelse, men det er mulig at jeg trekker tallene litt langt. Liberalismens problem, den er da, altså det er et viktig problem i liberalismen at enkeltmennesker skal ha frihet til selv å ta store avgjørelser som påvirker ditt eget liv, uten innblanding fra politikere og styresmakter. Men hva da den enkelte ikke lenger er i stand til å ta vare på seg selv, er det da virkelig snakk om frihet og menneskeverd. Sånn at det jeg ønsker meg, det er en lov som sørger for at mennesker som har alvorlige psykiske lidelser og manglende sykdomsinnsikt er garantert stabil og langvarig behandling. Takk. Lovforslaget, vær så god. Ordet er ditt, Mette Erikstad. Det er jo alltid viktig å snakke seg litt varm, sånn at man liksom får ned stressnivået litt. Og en CRPD-tatuering, jeg var på en sommerskole om CRPD. Da var det en fra Nepal som drev og laget, han laget egentlig sanger om alle jentene da. Så han glemte å lage om meg da, for jeg bodde et annet sted. Og så skulle han gjøre det på sparket, og den sangen hadde som hovedtitel artikkel 12. De andre hadde liksom litt sånn serenadeaktig, liksom, artikkel 12, jeg elsker artikkel 12. Og det er da den artikkelen i CRPD, som omhandler rettslig handleevne. Så jeg skal ikke si han var helt på siden. Denne titlen, rettigheter på lik linje med andre, har jeg brukt siden 2009. Jeg var i VSO og leder i VSO noen år før det også, men fra 2009 så har vi, og litt før det, men så har vi hatt et hovedfokus på CRPD, altså FN-konvensjonen om funksjonshemmedes rettigheter. Ja, så derfor så har jeg beholdt den, og så la jeg på da en sånn liten ikke med tvangsbegrensningsloven. Så da har man jo fått et lite forskudd på hva jeg skal si. Jeg fikk et veldig godt råd i går, for jeg har grua meg veldig til denne debatten her. Det er et kjempe NOU. Jeg har ikke lest hele fra perm til perm, og jeg får angst av å lese den av mange forskjellige grunner, både fordi jeg opplever den som veldig utilgjengelig og vanskelig. Jeg synes det er veldig vanskelig å forstå hva som faktisk står her. Også i selve lovforslaget, som er jo det jeg har fokusert på mest, men som er på en måte resultatet da. Og fordi jeg er så grunnleggende uenig i veldig mange av premissene. Så derfor har jeg grua meg veldig mye, hatt veldig mye angst, og snakket med en venninne i går, hun er nå innlagt. Hun er vel i det til kollasjen, vil hevde er en manisk fase. Jeg har litt andre ord for disse tingene, men hun snakker på innpust og utpust. Det gjør jeg også ganske ofte faktisk, men dog hun gjør det. Og hun sa til meg: Mette, drit i den NOU-en. Husk på folka. Og det er det jeg ønsker å gjøre. Jeg synes det var et godt råd når du først sitter med noe som er så umulig å presentere uansett. Så jeg skal begynne med et dikt av Merete Nesse, som
VSO også har brukt i vår rapportering inn til FN, da på engelsk. Nå skal jeg lese det på norsk. Det er fra 2014. Der står jeg, strippet for verdighet, naken til ryggmargen, definert, katalogisert, utelukket, innesperret, avvist som menneske. Så voldtar de sjelen min. Fem mann holder meg nede mens sprøyta blir satt. Dette kan de, ren rutine. De vet best hvordan man frarøver noen for livsmote. Dette er mitt utgangspunkt når jeg snakker. Det er de som blir alvorlig skadet av tvang. Jeg reagerer ganske sterkt på denne måten å presentere det på, som også Bjørn Henning gjorde i dag, hvor man, og også for så vidt T-kollasjen, men hvor man snakker om retten til å få hjelp. At det er det tvang handler om. Det er intensjonen bak tvang. Det tror jeg det er riktig. Det er intensjonen bak tvang. Virkeligheten for en del mennesker som utsettes for tvang i dag, er ikke at de får hjelp. Det er at de blir påført alvorlig helseskade. Norsk psykiatri, og det har de til felles med psykiatrien i de aller, aller fleste land, eller egentlig alle land som jeg kjenner til, er ikke i stand til å skille mellom behandling og mishandling. De er ikke i stand til å forutsi om det de gjør vil ha et positivt resultat med behandling og ivaretagelse og omsorg, de tingene som man på en måte har som intensjon å gjøre, eller om resultatet er mishandling og alvorlig helseskade. En del av mandatet til dette lovutvalget var å også vurdere norsk lovverk opp imot menneskerettighetene. Denne her, den er noe av den mest nylige som har kommet. Den er ikke fra FN. Mesteparten er fra derfra. Dette er fra Europarådet. Europarådets parlamentarikerforsamling har... dette er Europarådets menneskerettighetskommissær, som du har bildet av der, som holdt en tale med denne titelen. It's time to end coercion in mental health. Dette er fra samme, men hvor det er da altså parlamentarikerforsamlingen i Europarådet, som har enstemmig kommet med, nå skal vi se, jeg ser jo ikke, det var jo dritsmått, skal vi se. De har kommet med en resolusjon som ber om end to coercive practices in mental health. Og jeg har lyst til å bedre om, hva skal jeg si, legg merke til det som står her. Hvor de har tatt et helt annet perspektiv enn det dette tvangslovutvalget har gjort. Der har de tatt på alvor at resultatet av tvangen står nederst der. Overwhelmingly negative experiences of coercive measures, including pain, trauma and fear. Som er konsekvensen av tvang. Ikke intensjonen til tvang, men konsekvensen. Det er bare for å ta det. Det som jeg har listet opp her på andre siden, det er andre organer innenfor FN som har sagt, ikke bare FN for så vidt, det er også litt lengre der, men som har sagt helt tilsvarende ting med at vi to end coercion in mental health. Altså å rett og slett få et psykisk helsetilbud som ikke er bygget på tvang, hvor tvang ikke gjennomsyrer det tilbudet, som det gjør i Norge og i veldig mange andre land. Det er ikke bare i Norge, det er sånn. Dette er på en måte de fire spørsmålene jeg har satt opp her. Det er fire spørsmål, litt annerledes formulert, som vi ga til som VSO presenterte eller fire krav egentlig, som vi presenterte for Paulsrud-utvalget når de jobbet i 2011. Altså at vi ville ha ikke-diskriminering. Så jeg har spurt meg selv, er tvangsbegrensningsloven ikke-diskriminerende? Er det en endring i maktforhold og definisjonsmakt?
Beskyttes vi mot overgrep, og sikres vi retten til fritt og informert samtykke? Svaret på alle disse fire er etter min mening nei. Det er helt klart ikke en ikke-diskriminerende lov. Dette er en samling av fire diskriminerende lovverk i én lov, og det er ikke det samme som at den er ikke-diskriminerende. Grunnen til at jeg har satt ikke-diskriminering først, er fordi at det er et helt, helt, helt sentral del av menneskerettighetene. I Norge så kobler vi det så sjelden, eller vi klarer ikke helt å koble det til den tvangen og den behandlingen vi blir utsatt for. Men grunnen til at det er så sentralt i menneskerettighetene er jo fordi det fører til enormt mye elendighet. Og det åpner opp for en type overgrep mot en minoritet i befolkningen. Så det er helt sentralt, selv om ikke vi klarer å forholde oss til det. Det er spesielt i forhold til helsepersonell at de ikke forstår det. Jeg opplever også at enkelte jurister ikke gjør det, og det overrasker meg mer. Jeg har ikke muligheten til å gå inn i alt nå, men den er helt sentral, og det er ikke det vi har fått. CRPD, bare for å ha sagt det, CRPD snakker om ikke-diskriminering i forhold til samfunnets borgere. Altså ikke andre personer med, at vi skal være ikke-diskrimineres mellom grupperne med funksjonshemmede, eller mellom andre grupper som også diskrimineres. Det er ikke det CRPD snakker om, vi snakker om på lik linje med andre borgere. Er det endring i maktforholdet definisjonsmakt? Jeg vil påstå at det faktisk ikke er det. Ikke utifra intensjon, men i forhold til reelle endringer. Jeg skal ta det på neste. Beskyttes vi mot overgrep? Nei. Sikres retten til fritt og informert samtykke? Det gjør den absolutt ikke, for de har nesten helt blitt borte i den her. Og der hadde vi faktisk hatt behov for en veldig presisering på hva fritt og informert samtykke faktisk betyr innenfor psykisk helsevern. Når det gjelder kunnskapsgrunnlag, når det gjelder hva er det man faktisk skal få vite om disse behandlingsformene. Jeg vil si at det er et lovforslag fullt av gode intensjoner. Fordi jeg har faktisk ikke det jeg har fått lest, jeg skal ikke påstå at jeg har lest denne fra side til side, men det jeg har fått lest, så er det mye bra som står inne i NOU-en. Man har dette fokuset på tvangsbegrensning, ikke sant? På alternativer til tvang, som hvis jeg, i og for seg er bra. Ikke sant? Jeg mener ikke at det er dårlig. Men det flytter ikke makten over til enkeltpersonen. Jeg vil fortsatt være helt avhengig av at tjenestetilbudet fungerer bedre. Jeg opplever at denne NOU-en her, for å si det veldig folkelig, dette er min oppfattelse, at denne sier med innmari mange ord: vær så snill, ikke gjør det. Vær så snill, gjør det bedre. Vær så snill, gjør det riktigere. Ikke bruk det så mye, da. Det eneste de ikke sier, er ikke bruk det. Ikke gjør det. Det er ingen tydelige forbud mot noen ting. Det er utvidelser på noen ting, i forhold til blant annet tvangselektrosjokk. Men derimot så har man prøvd å snevre inn. Det har man prøvd på å snevre inn de tilfellene dette skal skje. Men for eksempel det med å fjerne behandlingskriteriet, det er jo noe som vi i utgangspunktet har vært for. Når vi begynte i 2009, så var jo det faktisk et hovedfokus inn, selv om vi også presenterte at vi ville ha en ikke-diskriminerende lovgivning og mye større endringer enn det. Vi ombestemte oss i løpet av 2009, i løpet av det året Bernt-utvalget satt, i forhold til om dette faktisk vil ha noen effekt. Et par år etter det, jeg er usikker på hvilket år det var, jeg husker det ikke, men et par år etter det, så endret fra ett år til et annet, så endret bruken av behandlingskriteriet seg. Fra at det hadde ligget på jevnt 30%, 70% mener jeg, altså 30% som man brukte farekriteriet overfor i veldig mange år, så hadde det ligget på en jevn andel, at 70% ble tvangsinnlagt på behandlingskriteriet, 70%, nei, det er 30% cirka på farekriteriet. I løpet av ett år så endret det seg til 45%. På farekriteriet. Det var den tiden hvor behandlingskriteriet ble satt under press i den offentlige debatten. Og det også gjennom Bernt-utvalgets rapport. Og det tenker jeg at nettopp fordi dette er så skjønnsmessige begreper, så kan dette endre seg. Sånn at det å endre, for eksempel å snevre inn bruken av behandlingskriteriet, vil ikke, eller fjerne den, vil ikke nødvendigvis ha noen stor effekt på praksis på hvor mange. I forhold til hvor mange som, når man tok inn det med
tok inn det med samtykkekompetanse da, i 2017, så har ikke tvangstallene har ikke gått ned av det. Fordi selv om akkurat når det kom, så skulle fikk noen tilbake samtykkekompetansen. Det var jo en veldig reell vi. Jeg møtte i løpet av et par uker der, så møtte jeg en god del personer som hadde fått tilbake samtykkekompetansen sin etter 1. september, og som var veldig, veldig glad for det. Og så møtte jeg en del personer som ikke hadde fått det, som hadde fått den vurdert, og at de ikke hadde tatt den. Den største forskjellen på de to gruppene, da snakker jeg selvfølgelig, altså det masse forskjell på enkeltmenneskene, men det var psykiateren som hadde vurdert det. Det var ikke at du tydelig kunne si, ja, men det forstår jeg. Dette er mennesker som jeg har lange, veldig gode sammenhengende samtaler og diskusjoner med. Sånn at det er ikke denne forståelsen at dette er folk som er helt ute og åpenbart helt ute, det tenker jeg, jeg ser i hvert fall ikke det. Nå vurderer jeg heller ikke, det er ikke sånn jeg ser mennesker, men allikevel. Den er skjønnsmessig. Den er om mulig enda mer skjønnsmessig enn psykisk helsevernloven. Og jeg vil påstå at det ikke er noen endring i maktforhold, fordi at det som hovedsakelig skjer når du legger et sterkt fokus på tvangsbegrensning og på alternativer, som jeg mener er veldig, veldig bra for seg, men det er fortsatt systemet, det er fortsatt helsepersonell, som jeg er avhengig av hva de gjør, om de gjør jobben sin ordentlig. Det er akkurat det samme som jeg er avhengig av i dag. I dag også så kan du møte gode psykiatere med stram forståelse av det, og du kan møte det omvendte. De som mener at man har rett til å bestemme over en annen hvis den personen mangler sykdomsinsikt. Blir definert til å mangle sykdomsinsikt, som jo da selvfølgelig, jeg har et helt annet forhold til det begrepet, der hvor det, takk og lov at ikke denne NOU-en er full av det, for er det en ting våre medlemmer frykter, så er det akkurat det begrepet. For det tar fra deg absolutt alt, og din egen rett til å mene noe om deg selv, helt uavhengig av hvor godt du forklarer deg. Fordi det handler om å godta noen premisser. Skal vi se, og da skal jeg ta den. Det handler om å godta noen premisser. Denne her gjør knefall for psykiatrisk praksis, uavhengig av kunnskap. Saken er til å stå ganske mye bra i denne her. På en del temaer som jeg det har lest på, da, ikke sant? Tvangsmedisinering, tvangselektrosjokk, det med skjerming, så sier denne, egentlig på alle de tre feltene, det er lav evidens på tvangsmedisinering, er negativ evidens egentlig, på om dette faktisk fungerer etter formålet. Og man skulle tro at den logiske konsekvensen var endring, men allikevel så bare blir det på en måte sånn, ja, dette er det vi har. At man fortsetter. Jeg skal komme tilbake til den. Denne her er viktig. Bjørn Henning var jo inne på det, eller snakket om det. Innsnevring av tvangsbegrepet. En endring i tvangsbegrepet. Dette er grunnen til at jeg sier tvangselektrosjokk, og Bjørn Henning sier at det er forbudt på tvang. For det man har gjort er at man har endret tvangsbegrepet til og fra på en måte der hvor dagens lovgivning er. I psykisk helsevernloven så er det tvang med mangel på samtykke. Når man endrer det til de som viser motstand, så er det klart det endrer spillet og tallene og alt. Jeg er enig at det kommer til å få ned tvangen, men jeg mener ikke at en omdefinering av tvang nødvendigvis er det samme som en reell tvangsreduksjon. Jo, det er jo ikke tilfeldig at dagens psykisk helsevernlov ser ut som den gjør, at man har et videre tvangsbegrep enn for eksempel straffeloven har. Vi er inne i et system med en ekstrem maktforskjell, hvor den ene parten skal definere om du er syk, hvilken tanker det er lov til å ha i dette samfunnet, hva de kan gjøre med deg. Det er et ekstrem maktforskjell. Det er et undertrykkende system som er kjent fra å være det. Jeg mener at endringene, jeg er helt enig med TK Larsen at det har skjedd noen endringer siden 70-tallet. Jeg er ikke enig at de nødvendigvis er positive alle sammen. Derfor jeg tenker at vi følger oss et stykke på veien, og så er vi helt uenige i hvilken som er positive og hvilken som er negative. Men saken er at vi er i en tradisjon som vi ikke har brutt med, som er ekstremt undertrykkende. Og jeg vil også bare si om det, at menneskerettighetene har ikke mangel på motstand. Nei, vise motstand, ja.
som definisjon. Jeg skal bruke som eksempel på det min egen historie. Jeg har fått elektrosjokk. Jeg har ikke fått elektrosjokk på tvang, heller ikke etter dagens lovverk. Altså det vil si jeg ikke fått det på nødrett, sånn som det brukes i dag. Men jeg har fått det uten et fritt og informert samtykke. Det var et ufritt og et helt klart, ikke bare uinformert, men et misinformert samtykke. Men jeg signerte samtykkeerklæringen, som er på en måte... Når jeg snakker i FN, så er det viktig for meg å presisere dette, fordi jeg vet at det er sånn det... Dette er viktig i forhold til norsk virkelighet. Og det er... Altså når jeg forklarer det, så sier de ja, uten fritt og informert samtykke. Altså på tvang. De skjønner ikke hvorfor jeg ikke uten videre bruker coerced. Jeg bruker without free and informed consent. For det er det viktige i den norske virkeligheten. Men det er ikke... De bare sånn, ja, men det er uten fritt og informert samtykke, da er det tvang, da. I tillegg så er fritt og informert samtykke den viktigste beskyttelsemekanismen vi har mot skjult tvang. For det man har gjort her er at det er to kjente grupper innenfor tvang i psykisk helsevern, som på en måte kommer utenfor tvangstallene. Den ene er den man har gjort noe med. Det er de som er på tvangsvedtak, men ikke opplever seg tvunget. Så det er den ene. Den andre, som man da har gjort det verre for, det er de som... ikke er på et formelt tvangsvedtak, men som føler seg tvunget. Begge disse to gruppene er helt anerkjent at finnes, men man har valgt å løse den ene, men ikke gjøre noe med den andre. Jeg tilhører i stor grad, hva skal jeg si, den andre, i forhold til min egen historie, og det er veldig, veldig langt fra fritt og informert samtykke. Derfor er jeg opptatt at det skal ligge til bunn, fordi da har du både plikten til å gi den informasjonen som finnes, som for eksempel i forhold til tvangsmedisinering er helt avgjørende, eller i forhold til medisinering er helt avgjørende, og elektrosjokk. Ja, jeg mener jo da at man tilslører. Skal vi se, nå har jeg bare 5 minutter igjen, så jeg har, dette er på beslutningskompetanse. Der tenker jeg at jeg er helt enig i at dette er vilkårlig og skjønnsmessig og vanskelig å vurdere, og at det er en for det er i strid med menneskerettighetene. Det er i strid med CRPD. CRPD er helt klar på det. Dette er ikke noe uklart i CRPD-komiteens tolkning av CRPD, at en kompetansebasert modell er utenfor. Det står i General Common Partikel 12 og 14. Men det er en terskelmodell hvor det skjer en stor endring i det øyeblikket du vurderes til å ikke være beslutningskompetent. Sånn at du har på en måte rettigheten din intakt, og så kommer du dit, og hvis du havner på feil side av denne, som på en måte kan være her, så endrer rettstillingen din og situasjonen seg totalt. Det som vil skje her er at man vil fokusere på det, fordi at det så enkelt fungerer man. Det som man skal ta en klar ja-nei-avgjørelse på, der vil fokuset være. Så i stedet for å fokusere på hva er denne personen sin vilje og preferanser, hvis man har problemer med å uttrykke seg, hvis de skifter, i stedet for å prøve å finne ut det, så vil man finne ut, har denne personen rett eller ikke rett til å mene det man mener om seg selv. Så man burde snudde på hodet. For en del år tilbake så hadde jeg en... ja, glem det. Jeg har ikke tid til noen småshistorier nå. Så dette er fra den generelle dissensen til de to som har tatt dissens. Vibeke Eriksen og Jens-Petter Gittelsen. Dette mener jeg sier veldig tydelig at man måtte begynt i andre enden. Man burde begynt med å sikre at mennesker får ivaretatt sin selvbestemmelse, ikke begynt med å ta den bort. Dette går på, altså, det man har gjort her, da, jeg ser jo at det blir lite tid til tvangsmedisinering og elektrosjokk, men den viktigste delen av rettssikkerhet og rettssikkerhetsbegrepet handler om at loven skal beskytte deg mot overgrep. Den viktigste delen er ikke klageretten. Hvis man skulle tatt et annet eksempel på det, når jeg går på gata i Oslo og kan være noenlunde trygg på at norske myndigheter, ikke uten videre, med unntak fra denne lovverket her, da, kommer og henter meg inn og sier at du har begynt å bli et problem. Den viktigste tingen med det er jo ikke hvorvidt jeg har en klagerett eller rett å ta det til retten etter at skaden har skjedd. Den viktigste delen for oss i å bli i rettssikkerhet handler om at det faktisk skal være noen grenser for hva vi kan bli utsatt for mot vår vilje. Ikke hvorvidt
du velger frivillig behandling. Det er noe helt annet. Der har du et helt annet type spillerom. Men hva du kan utsettes for mot din vilje. Og her fokuserer man... Altså, loven skal i utgangspunktet være en skranke, hvor en del ting ikke er lov. Og så er det en del ting som er lov. I psykiatrien, eller psykisk helsevern, så har man, tar man absolutt alt. Nå inkludert elektrosjokk. Og på tvang, altså ikke elektrosjokk generelt, som er en annen sak. Over på det er lov, men du har klagerett, og så gir man en reservasjonsrett som er meget, meget snever. Snevrere på tvangsmedisinering, men på elektrosjokk. Så, jeg skal ikke tippe da. 95% av den norske befolkningen aner ikke at elektrosjokk brukes i norsk psykiatri. De blir sjokkert hver gang det kommer i avisen. Nei, men det trodde jeg da virkelig ikke. Og så klarer man nesten ikke å ta inn over seg at det er sant en gang. For det sluttet man vel på 60-tallet. Hvor mange av de kommer til å skrive en forhåndserklæring eller en reservasjonsrett på noe man ikke engang tror finnes? Jeg har lyst til å bare si to ord. Rett til helse handler ikke kun om rett til helsehjelp. Rett til helse handler også om å ikke bli skadet av staten. Det handler om å ikke få sin helse ødelagt. Det er heller ikke en plikt til helsehjelp. Saken er at det som man, når man får skader fra tvang, og i det faktisk får en varig nedsatt funksjonsevne, du får, det er mange jeg snakker med som i dag sliter ganske lite med det de først kom inn i psykiatrien for, men for de hovedsakelig sliter med traumene etter den behandlingen de i beste mening har fått. Da er ikke det retten til helse. Retten til helse er brutt via det. Ja. Er jeg nå på null, eller? Jeg er på null. Ja, da vil jeg bare si at her står det en god del bra videre om tvangsmedisinering. Dere kan bare begynne å gå opp dere, for jeg fortsetter til jeg... men det får jeg heller ta i debatten. Ja. Jep, da hadde vi tenkt det sånn at vi gir de tre som har snakket en liten mulighet til å bryne seg mot hverandre før vi gir mikrofonene til dere. Og da tenker vi det naturlig at utvalgslederen avslutter den sekvensen her først. Og siden du nettopp snakket, så betyr det at Tor Kjetil kan være først ut med noen tanker eventuelt i møte med de to du nå har hørt. Vær så god. Er det lyd, noen som styrer lyden? Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, for jeg har ikke så veldig lyst til, liksom, jeg har sagt det jeg mener. Men jeg har respekt både for det arbeidet som er lagt ned. Jeg prøvde å gå litt i djevelens advokatposisjon og være kritisk, men jeg har jo lest mye av det som står. Jeg er enig i at det er kanskje vanskelig tilgjengelig, og det tar litt tid å lese, men det er jo et grundig arbeid, og det er historisk og begrepsmessig interessant å lese. Det er mye nye tanker, mye nye ting. Det er klart, det er ting som du gikk fort forbi nå, som jeg som psykiater godt kunne tenkt meg å ha sagt mer om. Jeg har litt problemer med å forstå hvordan en skal kunne på en måte gjøre en avtale med seg selv om at en ikke noen gang vil kunne trenge hjelp hvis en kommer i en posisjon hvor en ikke er i stand til å ta vare på seg selv. Hvordan du skal kunne forutse det, har jeg litt problemer med. Det er noe med en slags manglende logikk. Det personlig tenker jeg at skulle jeg bli såpass syk at jeg trenger at andre hjelper meg, enten psykotisk eller deprimert eller dement eller hva det er, så håper jeg jo at så skjer, selv om jeg ikke har evne til å ivareta meg selv. Til det siste innlegget så er jeg jo grunnleggende uenig i mye, samtidig som jeg tenker at vi er nok grunnleggende enige i mangt. Jeg har hatt pasienter som har hatt stor skade av feil tvangsbehandling, og utviklet PTSD'er, og ja, som du sier, fått større problemer med skadevirkninger av den såkalte behandlingen enn det som jo sikkert var intensjonen. Så jeg er veldig for et system som kontrollerer de som utøver tvang. Men jeg er veldig uenig i ideen om at en skal kunne ta vekk diagnoser og ta vekk behandling som medisiner, for eksempel. Det er ingen tvil om at medisiner
virker for mange, men det også de som har alvorlige bivirkninger av medisiner, må ha et system som monitorerer og følger med på begge deler. Det ingen vits i å bruke medisiner som ikke virker. Det kan være vits i å bruke medisiner som virker, men som gir bivirkninger som mindre enn ulempene med å gå syk. Og det de har pasienter i behandling jeg som velger å ikke bruke medisin og har mye symptomer, men synes det bedre enn å ha bivirkninger. Så her det jo en åpenhet. Det alle varianter. Det ikke noe enten eller. Og det vel kanskje det jeg opplever at We Shall Overcome gjør i for stor grad. Tenker litt for mye enten eller. Jeg tenker at det er mellomposisjoner her, men dere er jo en kraft og har vært internasjonalt og noen ganger er det sånn at skal du få et skifte på ting, så må du slå litt hardt. Og kanskje være litt ensidig. Men jeg hører meg selv argumentere for en slags sympatisk psykiatri. Det går neste NOU. Den kan jeg lede. Takk. Mette? Takk. Siden jeg har jo sagt en god del hva jeg mener om lovutkastet, så tenker jeg at dette var en god mulighet til å svare på noen av de tingene som du sier nå. For det første så vil jeg, det er ingen som er imot, heller ikke vi, at mennesker skal få god hjelp. Det vi snakker om er tvang. Det er to forskjellige ting. Vi kan, altså veldig, veldig mange ganger hvor det brukes tvang, så handler det jo også nettopp fordi tilbudet svikter. Men det er ingen grunn for å frata noen grunnleggende menneskerettigheter juridisk sett. Det er helt, mener det er helt uakseptabelt. Jeg er heller ikke villig til å ha en mellomposisjon når det kommer til mine grunnleggende menneskerettigheter. Det er jeg ikke. Det tenker jeg at nei, de er faktisk ikke oppe for forhandling, fordi det er ikke du som eier de, det er jeg. Det er ikke psykiatrien, som nå jeg brukte deg som eksempel på, det er ikke psykiatrien som eier de, det er jeg. Så det er, men når det gjelder bruken av medikamenter igjen, det vi snakker om er tvangsmedisinering i denne sammenhengen. Bruken av medikamenter er også under sterk kritikk, bruken av antipsykotiske medikamenter, med god grunn. Men det vi snakker om her er tvangsmedisinering. Og da har man, det står det ganske mye om i denne NOU-en, jeg vil si at man sånn jevnt over på kunnskapsgrunnlaget på de forskjellige temaene, så har man vært, hva jeg vil kalle redelig, i måten å fremstille det på. Det er ekstremt dårlig kunnskapsgrunnlag for at disse medisinene virker, men i tillegg så snakker vi ikke om bivirkninger, som på en måte at det ikke virker. Vi snakker om helseskade, vi snakker om skader som følge av medisinene, og så snakker de også innenfor det midlertidige bivirkninger, som er en helt annen ting igjen enn å bli utsatt for helseskade. Alt i denne NOU-en i forhold til kunnskapsgrunnlaget, og faktisk veldig mange av til og med hva skal jeg si, de vurderingene man gjør, helt til man kommer til helt sluttpunktet, tilsier at man jo helt klart skulle hatt en omvendt reservasjonsrett. At man skulle reservere seg mot at man ønsker å bruke medikamenter i situasjoner hvor man kommer i en krise. Fordi at det logiske svaret, altså det mest rasjonelle svaret på hvorvidt jeg ønsker disse medisinene i en situasjon hvor jeg blir psykotisk, er å svare nei, fordi at det er flere. Det er risiko for høy skade, og det er faktisk ganske få som får hjelp av det. Som da, i en måte, kvalifisert hjelp da. Og det tenker jeg, ja. Hvorfor snudde man ikke det på hodet og sa at man måtte si at det vil jeg faktisk ha? At det var det aktive valget? Jeg tar ordet der. Så gir vi Østenstad noen minutter nå, og så i respekt til den samlede tidsrammen når vi faktisk skal være ferdige til halv. Så kan jeg bare si at jeg skal nå et flytog. Du skal gå halv uansett. Så jeg må gå litt før halv, tror jeg. Ja, du sa halv til meg. For jeg går så sent. Jo, men jeg... Ja, okay. Jeg må, det går... Jørgen Henning. 44. Ja. Takk for det. Jeg skal bare ta opp et moment som ble berørt av begge mine meddeltagere i dette panelet. Og det var dette med tvangstallet. Altså, Larsen sa at det var mange reinnleggelser etter reformen, og Ellingsdalen var inne på at tvangen ikke gikk ned, men det som Paulsrud-utvalget
forutsåg, og som var bakgrunnen for dette forslaget om samtykkekompetanse, eller mangel på samtykkekompetanse som vilkår, det var jo at det var den langvarige tvangen som skulle gå ned. Og det har jo til de grader slått til. Altså, førsteårseffekten i 2017 var jo at antallet søknader om årsforlenging til kontrollkommisjonene falt med 20%. Og prognosen for helsedirektoratet for 2018, altså er ikke det endelige tallet klare, men prognosen til seg, og dette skriver vi i NOU-en, det er en ytterligere reduksjon med rundt 15%, eller i størrelseorden 13-15%. Så det er jo ikke riktig at dette ikke har hatt effekt. Altså i viktige distrikt som Vest, Helse-Bergen-området, så har jo antallet på tvang uten døgnopphold rast med 40-50% etter DPS av sine egne oppregninger. Så det er klart at dette har stor betydning. Og en sa aldri at det skulle bli færre reinnleggelser. Det er klart at når folk får bestemme selv, så er det en del som blir syke igjen. Det sier seg selv. Men det er det å være under tvang i lang tid man har ønskt å gi folk større selvbestemmelsesrett på, og det har til de grader slått til. Så kan vi gå videre. Kan du svare på hvorfor du ikke hadde med mer psykiater? Ja, det er ikke jeg som har åpnet utvalget. Det er noe enkle forklaringer. Sånn. Du kunne protestert. Det andre, det er at jeg synes vi var heldige med den vi hadde med. Sånn sett altså. Og så var hovedpoenget egentlig, nemlig at vi har naturligvis trekt inn andre psykiater også. Blant annet har jo Ingrid Melle vært og holdt foredrag for oss, og også andre har vært hørt i denne sammenheng her. Så jeg tror ikke problemet, og jeg har selv hatt møte med psykiaterforeningen, så problemet er vel ikke at de stemmen ikke blir hørt i denne prosessen. Ja, men det er et problem at de ikke er med i utvalget. Du rekner ikke Orre som psykiater i dine skriftlige sleiter. Jo, men Orre selv er jo imot tvang. Hva sa du? Orre selv er jo proklamert motstander tvang. Ja. Er det et kriterie for å være med at man er tilhenger? Nei, men det kunne vært greit å ha med noen som var ikke så kontrære da. Fint, jeg bryter av dere to der, og så... Jeg synes det er et godt poeng.